Beklager for seg en vlogg i går. Jeg ble litt stresset sammen med redigering, men jeg fikk lagt ut den, og det var det som var det viktigste. Strøtt. I dag er det bare ute på stranda. Tenkte å være litt lenger ute i dag, til bedanken på det pause fra stranda i går. I dag er det ute sånn 5 timer eller noe sånt, ikke? Så vi får se om det blir noe mer ute der. For meg. Litt, men det går jo over, så regner med at det blir brun, sier fredag, eller i hvert fall søndag. Så er det en uke igjen til, så da blir hjemme brun, så det blir bra. Så det er noe som er planen nå, er å bli mer våken. Jeg får ikke over støya nå, jeg er skikkelig trøtt. Så håret her er sikkert ikke heller over på kant, så da fikser vi det. Og så snakkes vi når vi skal ned på stranden. Ok? Er det greit? Snakkes! Ok, folkens! Da er vi her på Trondheim. Vi kan være her i 4 timer. Så nå merker jeg ikke sånn at jeg er så mye rød, så det blir bra. Så det synes jeg blir deilig. Kjapp og nydelig å være. Det er planen. Kjapp og chillen. Så bare heng med. Ok? Breikis. Fra stranda nå. Jeg har vært der nå i 3 timer, og ja, synes det går ganske bra. Begynner å få fin farge. Begynner å bli bra det, så det blir bra ut. Nå tenkte jeg å slappe av litt, sove litt, se litt på film. Så det er det som er planen nå.
Jag slappar lite i sängen. Jag Så jag hoppas att ni syns det är bra vlogg då. Och jag kommer att göra sån här i Sverige också. Jag måste bara höra med lagledaren och tränarna om det är grejt. Jag syns det är väldigt gøy att göra det här så för det har blivit bättre. Det är bara positivt. Så jag hoppas att ni också liker det här då. Skit med i sola. Det är det inte för att jag är röd så nu har jag kina. För lite luft så du ser att det inte är helt bra ändå. Just, det är brunare här än där. Eller är det bara mig? Jag bor liksom här. Så jag ser forskjell. Liksom, det är lite brun där, men det som är positivt nu är att jag kan ta kina nästa vecka. Slutten av uka. När jag kommer hem, så det ska bli deilig. Så tänkte jag köra lite roligt. Jag kör lite rolig rehabilitering i vannet. Liksom gå in, lyfta benen och sånting så att jag gör något. Så men jag kan inte vara med och gå så mycket ut i centrum eller ut på stranden. Jag orkar inte det. Så det som är nu det är att jag ska se lite på iPaden. Sorry. Sånn. Tenkte å se på filmen jeg tar med selv. Det jeg har med er, som jeg sa i går, som du ser her, her er listen den jeg har med da. Så nå ser jeg på High School Musical. Så det er det jeg skal se på nå. Så jeg tenkte å sove litt. Så vi prates løpet av dagen, når vi har middag. Så ja, jeg håper alle har det bra. Ha det fin sommer. Og hvis du er innom, så gjerne følg meg på Instagram. Det blir kjempebra. Eller følg meg på Snap. Så får du vite når jeg har lagt ut mye nytt, og jeg ligger stort sett ut på Instagram, så vi prøver oss i løpet av dagen, ok? Heng med. Ok, folkens, hei, da har vi spist middag. Jeg spiste taco, det spiste veldig godt, så det er det. Tenkte å avsette vloggen nå. Klokka den er nå 18.54. Ja, som sagt, jeg la den seg nå i natt. Det var ikke så særlig. Ja. Uansett, gjerne lik, gjerne del, gjerne følg ny vlogg i morgen. Gjerne subscribe. Gjerne følg meg på sosiale medier, Instagram, Snapchat. Så får dere vite når jeg legger ut noe mer. Og så, ja, jeg håper alle liker de vloggene jeg gjør, og jeg liker å gjøre disse vloggene her, så ellers så bare snakkes vi i morgen. Ok? Ha det bra. Ha en fin kveld, og håper alle har hatt en fin dag. Vi snakkes. Ha det.